Hallo! Så denne uka på Daily Vloggers TV så har vi challenge-uke. Og da er det sånn at vi blir challenget av den dagen som er før oss. Så det vil si at jeg ble challenget av Elise. Og hun challenger meg til å gjøre styrt en brus og spise en løk. Jeg husker ikke helt hva den heter, men jeg skal få drikke brus på kortest mulig tid. Og så skal jeg spise en løk. Så da skal jeg begynne med brusa. Så da kan vi bare starte. Klar, ferdig, gå! Fy flate. Dette er det verste jeg har vært med på i hele mitt liv. Nå var det gjort. Så dette har jeg brukt på brusa. Drit om meg igjen. Ok, greit. Ok, så nå skal jeg spise løken. Det kommer ikke til å gå bra. Jeg vil ikke. Klar, ferdig, gå. Jeg klarer ikke mer. Så jeg brukte 1 minutt og 45 sekunder på å spise løken. Så det var ganske nært som brusa. Og jeg må bare si nå at jeg sugde til begge dere. Dette gikk ikke bra i det hele tatt. Skal dere gjøre dette nå igjen? Så dette her var mitt forsøk på å gjøre Onion and Pepsi Challenge. Endelig fant jeg ut hva den het. Og ja, jeg vet jeg sugde, og at dette var verdens dårligste video, men det får bare være. Så jeg utfordret morgendagen, altså Honina, til å gjøre Look Your Worst Challenge. I'm so nice. Så lykke til, Nina. Håper du blir vakker. Tusen takk for at du så på. Vi snakkes. Ha det!